Nå er det barnasvang, barnasvang, barnas, barnasvang. Nå er det barnasvang, barnasvang, barnas, barnasvang. Ja, det er barnasvang, barnasvang, barnas. Hvis man tenker nøye på det, så handler det egentlig politikk om det meste her i livet. Fra fotballbaner til T-baner, fra barnehager til gamlehjem. Det følger oss hele livet. Derfor er politikk utrolig viktig. Men det viktigste er faktisk at du bruker stemmen din. Men for å kunne gjøre det, må jo du vite litt om partien du kan stemme på. Og i Barnas valgshow skal vi i dag ta for oss det eneste partiet som har navnet til bare en farge. Rødt. Deres partileder Bjørnar Moxnes kommer selvsagt innom for å overtale dere til å stemme på hans parti. Hvis du er enig med den, da. Og det er ikke sikkert. Nei, det kan jo hende du er helt uenig. Men i så fall går det egentlig fint, fordi å være uenig er en av de mest naturlige tingene på jorden. Ja, ikke bare det. Det er viktig at vi tør å være uenige om ting. Hvis alle latet som de var enige hele tiden, ville jo vi ikke fått endret på noe som helst. Nettopp. Men det kan også føles litt ondt å være uenig med noen. Derfor skal vi i dag få lov til å møte lederen til NNU, altså Landsrådet for barne- og ungdomsorganisasjoner, og høre litt om kunsten å være uenig. Det er ikke enig. Jo, det er du. Ok, da. Velkommen da, folkens, til Barnas Valgshow! Rødt har selvfølgelig også skrivet et eget partiprogram for barn og unge, som du kan finne på Barnas Valg sine nettsteder. Vi leser forbindelsen, og her står det. Rødt er et moderne, sosialistisk parti. Rødt sin politikk bygger på grunnverdiene likeverd, frihet, solidaritet og fellesskap. Altså, sosialisme og solidaritet. Vet barn hva det betyr? For jeg vet at jeg ikke forstår hva det betyr. Men videre står det. I dag finnes det store forskjeller i samfunnet, der noen har større rikdom og makt enn andre. Dette vil Rødt endre på. Vi vil ha et samfunn hvor det er folkestyret som bestemmer, ikke pengemakt. Et samfunn bygd på samarbeid og ikke kapitalistisk konkurranse. Kapitalistisk konkurranse. Vi trenger tydeligvis å kunne en god del politiske uttrykk for å forstå hva det er Rødt skriver her. Men det gjør egentlig ingenting. Fordi deres partileder kommer snart og forklarer nøyaktig de uttrykkene til oss. Det står også her at de har lyst til å kutte ut lekser og melde Norge ut av NATO. Her ser dere hvordan Bjørnar Moxnes forklarer sitt eget parti Rødt på 60 sekunder. Jeg heter Bjørnar, og jeg er leder i partiet Rødt. Og vårt slagord det er fordi fellesskap fungerer. Det er det vi tror på, at fellesskap og samarbeid er bra, mens egoisme og grådighet er dårlig. Det er liksom som Robin Hood, at vi vil ta penger fra de som er rike, og gi til dem som trenger det mest. Og det er viktig for oss å ta vare på naturen vår. Så vi ønsker å gjøre det billigere å reise med tog og buss, og gjøre slutt på at Norge leter etter mer olje og gass. Vi ønsker å redde klimaet vårt. Så har vi et parti da, som er på venstresida i norsk politikk, så vi er derfor oftere enige med partier som SV, og ofte uenige med partier som FRP og Høyre. Og er du enig med oss, så stem gjerne på Rødt. Nå er det barnasvang, barnasvang. Han er for tiden Rødts eneste representant på Stortinget. Men hvis de gjør et bra valg, kan de fort bli flere. Her er lederen for partiet Rødt, Bjørnar Moxnes. Velkommen til oss, Bjørnar. Hvordan har du det? Jeg har det bra. Det er sommer, varmt i været, og så er målingene våre gode. Så da er jeg veldig fornøyd. Så bra, da. Men la meg ta et viktig spørsmål med en gang. Hva synes du om at barn får stemme i barnas valg på det partiet de synes er mest interessant? Det er jo kjempebra. Vi trenger å høre barns stemmer, lære av dem, og ikke minst lage politikk som også er bra for barn. Vi har som fast tradisjon å ta en titt på hvordan partilederne så ut da de var på vår alder. La oss se. Oi! Ja, uff, av meg. Ja, sånn var det. Sånn var det. Hvor gammel var du på dette bildet? Det er konfirmasjon. Så da var jeg vel kanskje 14-15 år, og hadde midtskill, og følte meg veldig, veldig sånn utilpass i den der dressen der. Det var veldig rart. Så det... Veldig fint bilde, da. Du ser ut som en rik businessman. Ja, kanskje jeg ser ut som det. Jeg vet ikke. Jeg var ikke det, men kanskje ser sånn på bildet. Men hva drømte du om å bli den gang, egentlig? I hvert fall ikke politiker. Det hadde jeg ikke tenkt på. Men jeg vet ikke, finne en jobb som jeg trivdes i, men kanskje først og fremst bare bli ferdig med skolen.
sport eller? Ja, jeg drev med fotball. Oh, ja. Ja. Men jeg var ikke et supertalent. Jeg var liksom ikke Haaland, så det var ikke noen sjans for å liksom bli proffspiller. Men la oss gå til litt politikk nå. Ja. Og Rødt jobber for et sosialistisk samfunn, står det i partiprogrammet deres. Hva vil det egentlig si? At vi deler rettferdig på rikdommen. At ingen skal leve i stor fattigdom eller ha masse penger, men at vi har et mer rettferdig samfunn hvor folk stiller mer likt enn i dag. Og hvordan kan dere egentlig få til dette? Det er ved at de som har veldig mye penger betaler mer inn til fellesskapet, og at de bruker de pengene på å for eksempel gjøre SFO gratis, barnehagen gratis, og også sikre at alle mennesker, også de som er voksne, kan få gratis tannlegehjelp når de trenger det. Ja. Dere skriver også at dere er opptatt av solidaritet og imot kapitalistisk makt, og det er to fremmedord som du må forklare oss. Ja, det første handler jo om at vi står sammen, at vi prøver å hjelpe hverandre, både de som har lite i Norge, at vi hjelper dem, men også de ute i verden. Det lever veldig mange, også barn, i ekstrem fattigdom og sult. Og det å hjelpe dem, det handler om solidaritet. Ja, og så var det imot kapitalistisk makt. Ja, for det er jo at i vår verden så er det sånn at det finnes noen mennesker som har ekstremt mye penger. De eier mer enn det et helt land har av formue. Det synes vi er feil. Vi ønsker at den rikdommen skal fordeles rettferdig mellom menneskene som bor i landet, og ikke at en enkelt person kan bestemme så mye som i dag. Ja. Og nå er det flere fylker og kommuner som blir slått sammen. Hva vil Rødt gjøre med dette etter valget? Hvis man har blitt slått sammen med tvang, altså mot viljen da, til de som bor i kommunene, så sier vi at da skal de få lov til å skille seg etter valget, hvis de ønsker det. Så enkelt som mulig. Vi er mot tvangsekteskap, også av kommuner og fylker. Ok. De norske partiene er stort sett enige om at vi må begynne å produsere strøm av fornybare ressurser, som sol, vind og vann. Men i det siste er det mange som har sagt at det ikke er bare positivt. Hva mener Rødt om vindkraftutbygging? Vi ser at masse natur blir ødelagt når man skal bygge disse store vindkraftverkene. Ja. Man ødelegger myrer, som er viktig for å hindre at CO2 kommer ut i atmosfæren. Og veldig mye av mange fugler blir jo drept når de flyr inn i de svære vindmøllene. Så vi er mot å bygge ut mer vindkraft i Norge. Vi vil heller satse på vannkraft i stedet for. Ok. Olje er et sentralt politisk tema i Norge. Hva mener Rødt om fremtiden til norske olje? Vi må kutte klimagassutslippene, og da må vi slutte å lete etter enda mer olje og gass. Det gjør vi i dag, og det er Rødt imot. Norge må også gå foran for å sikre at barna våre får en klode som er levelig, og da må utslippene ned. Ja, men hvilken jobber er det som kan erstatte denne oljepumpingen? Vi kan heldigvis bygge nye jobber, ny industri, ikke minst takket være at vi har masse vannkraft. Det er jo fosser i Norge som er lagt i rør, som gir kraft, og den kan vi bruke til å lage nye varer og nye jobber til de som jobber i olje- og gassnæringen i dag. Så bra. Vi har alltid med oss barn og unge fra rundt omkring i Norge, ja, som også vil gjerne stille deg noen spørsmål. Hei, Zakaria! Hei, hei, det går bra med meg! Hei, hei! Jeg har noen spørsmål jeg skal stille deg, så jeg tenker jeg kan bare starte med det første spørsmålet mitt. Ja, og det er, hvordan vil du og ditt parti jobbe mot rasisme, islamofobi og jødehet mot unge? Hvordan mener du at man skal forebygge dette? Vi må si fra hver eneste gang vi møter på de holdningene. Hvis noen rakker ned på deg fordi du er jøde eller muslim, må vi si tydelig fra. Og så må vi også lage demonstrasjoner og gå sammen og protestere når de som ikke liker mennesker med annen hudfarge eller religion samler seg, for det gjør de, for å spre sitt budskap. Når vi stiller opp med vårt budskap, at vi vil stå sammen mot rasisme, og at vi har plass til alle i Norge, uansett hva du tror på eller hvilken farge huden din har. Så det å ta et aktivt standpunkt, det er vi Rødt veldig flinke på, og vi er veldig aktive medlemmene våre i kampen mot rasisme.
Det er veldig fint, og jeg vil også legge til der at Rødt er et parti som står meg veldig nært. Det er godt det er veldig hyggelig at jeg får mulighet til å stille deg spørsmål her i dag. Men det andre spørsmålet mitt er, hva mener du om at barn i familier med dårlig råd bør få flere gratistilbud på fritidsaktiviteter etter skoletid? Det er jo kjempeviktig, fordi det som er urettferdig er jo både at noen vokser opp i familier med dårlig råd, men at de i tillegg ikke får være med på det som andre barn får være med på etter skoletid. Det er urettferdig, og det er veldig synd for de barna. Så vi ønsker jo at det skal bli gratis med SFO, eller AKS, som det heter i Oslo, da, men SFO i resten av landet. Vi mener at alle barn skal ha rett til å gå i barnehage, da må også barnehagen bli gratis. Og at vi ønsker flere gratis fritidstilbud til barn og unge, og de pengene har vi hvis vi ønsker å ta dem inn fra de som har mest, og bruke det på de som trenger det mest. Ok. Og jeg har to spørsmål til. Og det neste spørsmålet mitt er, hva mener du om å ha mulighet til å bruke hijab sammen med politiuniform? Ikke bare hijab, men kanskje også turban med sin politiuniform. Slik at for eksempel muslimske jenter kan ha på seg sin hijab samtidig som de jobber i politiet. Det finnes jo andre land som også har tilrettelagt hijab og turban med sin politiuniform. Ja, vi tenker at det viktigste er jo den jobben du gjør da, som politi, og om du har et hodeplagg på hodet ditt. Det har jo ikke noe å si for jobben du gjør som politi. Så vi ønsker jo et politi som er nært folk, som har god kontakt med barn og unge, og at også folk med ulik bakgrunn, også minoritetsbakgrunn, kan ikke minst bli med politiet og gjøre en god jobb der. Så vi har ikke noe problemer med hodeplaggene, men at man skal gjøre en god jobb, det er det viktigste. Ok, og det siste spørsmålet mitt er om du mener at gutter og jenter bør ha adskilt svømmetimer, altså at de kan ha svømmetimer hver for seg. Det er nemlig slik at mange jenter ikke har lyst til å svømme med gutter på grunn av sin religion. Jeg kjenner jo også mange jenter som har kommet med unnskyldninger, som for eksempel ørebetennelse eller lignende, for å slippe svømmetimene, bare fordi det er gutter som også skal svømme med dem. Så hva mener du om dette? Jeg tror at Rødt i Oslo har støttet at vi skal ha felles svømming. At vi ønsker et samfunn hvor vi ikke lar religion overstyre og bestemme over den typen ting. Og det er viktig at vi har likestilling i Norge, at vi står opp for at gutter og jenter skal ha like muligheter, og ikke lar 2000 år gamle bøker, skrevet kanskje for 2000 år siden, bestemme over hvordan vi vil ha det i Norge i dag. Det skal vi bestemme i fellesskap gjennom demokratiet vårt. Det er vårt syn på det. Ok, tusen takk. Tusen takk, Zakaria, for noen fantastiske spørsmål. Godt valg! Men Bjørnar, hva synes du om at du får møte så engasjerende barn? Det er veldig moro, og det er veldig gode spørsmål, og det er ikke lett å svare på alt, men det er kjempemoro. Det er det. Ja. Nå kan du se inn i det kameraet der, og fortelle barn og unge hvorfor de bør stemme på Rødt. Jeg tenker jo at hvis du er enig med oss i at vi trenger mer rettferdighet, at vi skal ha mindre forskjeller mellom folk, at alle barn skal ha rett på en god oppvekst og slippe fattigdom, og ikke minst ta vare på jorda vår, få ned klimagassutslippene og ikke være en oljeversting som vi er i dag, så tror jeg Rødt kan være et godt valg for deg. Tusen takk, Bjørnar, for at du tok deg tid til å stikke innom Barnas valgshow. Tusen takk. Ja, selv takk, og takk til deg og dere. Iben, jeg ser at du har funnet deg en ny venn borte ved presseveggen. Ja, det har jeg, og vi skal snakke litt om kunsten å være uenig. Velkommen til Barnas valgshow, Isa. Takk for det. Veldig hyggelig å være her. Så du er leder for LNU, og først, for de som ikke vet det, hva er LNU egentlig? LNU det står for Landsrådet for Norges barne- og ungdomsorganisasjoner, og det er en såkalt paraplyorganisasjon, og det er et litt vanskelig begrep, men det betyr rett og slett at det på en måte er en paraply hvor andre organisasjoner er medlemmer i den organisasjonen. Så i LNU så
er det liksom nesten 100 barne- og ungdomsorganisasjoner som er medlem. Og det er sånne organisasjoner som dere kanskje kjenner til som AUF og Unge Høyre, som er ungdomspartiene, ikke sant? Som kanskje dere har snakket om her i Barnas Valg før. Men også sånn som Søndagsskolen, eller Humanistisk Ungdom, eller Speiderne er medlem hos oss, masse kor- og korpsorganisasjoner. Så det de egentlig har til felles er at de er frivillige og demokratiske organisasjoner som jobber for barn og unge, og da er de gjerne medlem hos oss. Ja. Men vi har invitert deg for å snakke om kunsten å være uenig. Hvorfor er det bra å være uenig, og hvorfor vil du si det er en kunst å være det? Det er jo bra på mange måter, men jeg tenker det er særlig to ting som det er verdt å tenke litt på, og det er at jeg tror det er bra på et individnivå å være uenig med andre, at man liksom utfordrer seg selv, utfordrer sine ideer, og utfordrer andre og andres ideer ved å være uenig, ved å tørre å liksom stille spørsmål ved andres perspektiver på verden. Og så er det kjempeviktig og bra på et samfunnsnivå. Fordi at de samfunnene som ikke tåler uenighet, der er det ikke noe særlig godt å bo. Vi vil jo ha samfunn hvor man kan være uenig, utveksle meninger og bevege liksom samfunnet videre ved nettopp meningsutvekslinger og ved å vise at det er forskjellige måter å forstå verden på. Hva er en bra måte å være uenig på? Den beste, eller det som er kjempeviktig, tror jeg, når man er uenig, er at det går på sak og ikke person. Det kan jo hende at det er noen du er kjempe uenig med, og så er det veldig lett å tenke at du er dum. Jeg synes at det er helt du er helt idiotisk som tenker de tankene her. Men det er ikke noe særlig god måte å gjøre det på. Du bør heller liksom ta tak i liksom akkurat den saken dere diskuterer, tørre å si sånn, jeg er uenig med det du sier, men ikke hvem du er da. Ja. Hvis man møter noen som har helt andre meninger som deg selv, kanskje til og med meninger som provoserer. Hvordan skal man forholde seg da? Det kan være kjempevanskelig, og spesielt hvis det er noen som har en mening om hvem du er som menneske. Kanskje du møter noen som utsetter deg for rasisme, eller som diskriminerer deg fordi du er homofil. Og det er jo ekstremt vanskelig å skulle forholde seg til. Og noen ganger så tenker jeg at det er helt greit også å bare si at dette her vil jeg ikke diskutere. Mens andre ganger så tenker jeg at det er skikkelig, skikkelig tøft å tørre å ta kampen og gå inn i den meningsutvekslingen. Og kanskje spesielt når dere ser at det er uenighet på Facebook, eller når det er offentlige arrangementer, så er det liksom viktig at man sier ifra at den meningen her skal ikke stå seg alene. Det er viktig at noen står opp for en annen mening, for et annet syn på verden. Det å mene noen som, det å mene noe som veldig få mener, eller i alle fall veldig få rundt deg mener, kan jo være ganske vanskelig. Så hva vil du si til barn og unge som går gjennom det? Jeg har lyst til å si stå på og fortsett å mene de tingene dere gjør. Og så, hvis det er sånn at dere mener dette her skikkelig, skikkelig, skikkelig mye, så kan dere også faktisk endre verden, dere kan endre samfunnet, dere kan få gjennomslag. Så da tenker jeg sånn, det er skikkelig lurt å melde seg inn i en organisasjon som kanskje driver med det samme eller mener noe av det samme, så kan man liksom være en gjeng som faktisk står for det. Og så tror jeg også, og det er kanskje det aller vanskeligste, at man må tørre å lytte også til andre meninger. Det går også an å endre mening, og det er jo kanskje noe av det aller vanskeligste å overbevise seg selv om at man har tatt feil og innrømme det overfor seg selv. Men det er jo en del av liksom det er å være et klokt menneske, er også å se andres perspektiver. Tåler du alle meninger? Nei, jeg gjør ikke det altså. Jeg kan ikke si at jeg gjør det. Jeg synes at meninger hvor man begynner å tenke at det er bra med vold, da synes jeg det skal gå en grense. Det synes jeg ikke er greit. Men utenfor det, når man på en måte snakker om hvordan samfunnet skal rigges og sånn, så synes jeg at det skal være rom for at vi snakker om mange ulike måter å liksom forstå samfunnet vårt på da. Ja. Dette hadde vi nemlig tenkt å teste. Ja. Så jeg og Antoni, vi skal vise deg et par forskjellige meninger. Ikke nødvendigvis våre meninger, men meninger. Og så kan du fortelle oss om du er enig eller uenig, og hva du ville sagt til en person som mener dette, for å starte en positiv debatt i stedet for en krangel. Så den første meningen er... Er dere klare? Ja. At det er ingen klimakrise. Ja. Det er jo en mening som det kan være litt vanskelig å ta tak i, fordi det er en mening som ikke egentlig er forskningsbasert, ikke sant? For forskerne mener jo at det er en klimakrise. Men likevel så tenker jeg at når det er noen som mener dette her, så kan man liksom tenke litt sånn på sannsynlighet. At man snakker litt om kanskje sånn som Greta Thunberg, da. Hun snakker noen ganger om sånn, hvis det er sånn at huset ditt kanskje kommer til å begynne å brenne, så vil du jo ha brannalarmer i huset, selv om det ikke nødvendigvis kommer til å brenne. Så kanskje det går an å snakke om at klimatiltak kan være bra, selv om
det ikke er en klimakrise. At det går an å liksom begynne med den innfallsvinkelen. Men du er uenig med den meningen? Ja, jeg mener at det er en klimakrise. Ja. Ja. Er dere klare for neste? Ja. Så den neste er at jorden er flat. Ja, og det er jo også en mening hvor forskerne er uenige. Og det er ganske litt som tilsier at jorda er flat. Og de som kanskje tenker at jorda er flat, de stoler kanskje ikke så mye på det forskerne sier. Og da kan det være veldig vanskelig. Fordi at da er det ikke sånn at du kan liksom bruke kilder i noe særlig grad, og de vil kanskje bare være veldig påståelige på sitt. Det går jo an å stille spørsmål om hva som gjør at man tenker at det her på en måte er sannheten de sitter på med. Da. Hva er det som gjorde at de fant ut det, eller tenkte det? Og være litt nysgjerrig på hvordan de kom fram til den konklusjonen. Det at jorda er flat trenger ikke nødvendigvis å være til skade for noen, ikke sant? Selv om det ikke er forskningsbasert. Så her gjelder det, tror jeg, å stille spørsmål med liksom, men hvorfor tenker du det? Hva er det som gjorde at du kom fram til det? Og på dette tilfellet her, så kan det godt hende at ikke poenget i seg selv er å bli enige. Og det synes jeg også det er litt viktig å snakke om, da. At uenighet i seg selv er ikke så farlig. Det er ikke alltid man skal bli enige, men man kan forstå hverandres perspektiver, da. Ja, så den neste er noe du faktisk tok opp tidligere, at homofili burde være ulovlig. Ja, det er det jo faktisk ganske mange som mener. Og det synes jeg er et vanskelig tema, fordi at her går det utover noen mennesker som faktisk opplever å bli diskriminert. Og det å si at det burde være ulovlig, det er veldig, veldig vanskelig for de menneskene. Så her vil jeg anbefale egentlig, hvis det er noen som kommer med den meningen, og du føler deg veldig truffet av det, eller noen av dine venner føler deg veldig truffet av det, kanskje det går an å si sånn, dette har jeg ikke lyst til å diskutere. Kanskje det går an å gå ut av diskusjonen, eller å faktisk tørre å si fra at dette synes jeg ikke man skal gå inn i, fordi det går ut over meg som enkeltmenneske. Da. Mm. Ja. Imponerende. Var det vanskelig? Det er litt vanskelig. Det er vanskelig å snakke om meningene sine. Ja. For meg var det vanskelig å bare se på noen av de meningene. Altså, jeg synes ikke akkurat det er så lett å møte meninger som er motsatt av mine egne, men som praktisk nysgjerrighet. Det var liksom litt mer lyst til å bare kaste de vekk, skjønner jeg. Ja, tusen takk, Isa, for at du kom og lærte oss litt om kunsten om å være uenig. Tusen takk for at jeg fikk komme, og masse lykke til. Det var jo ordentlig lærerikt. Jeg tror poenget til Isa er at vi har alle sammen retten til å mene nøyaktig hva vi vil, og at vi blir smartere av å snakke om forskjellene våre. Det er poenget med barnas valg også. Du trenger ikke å stemme det samme som foreldrene dine eller vennene dine gjør. Du skal stemme det du synes virker best for deg. Dette er siste barnas valgshow før valget. Husk å stemme mellom 6. og 9. september. Neste gang vi møtes, da er det en livesending. Yes, da skal vi vise hele Norge hva resultatet av barnas valg 2021 ble. Jeg gleder meg allerede. Takk for at dere så på. Vi ses på resultatsendingen. Godt valg! Nordic Family.